jeg kjempebra. Det var helt fantastisk. Ja. Da er det passe, jo. Ja. Jeg er veldig klar. Ja. Vis meg noen trinn, da. Se hva du har å by på. Eller skal jeg lære deg litt? Det er kjempegøy. Veldig, det passer meg bra. Det er litt sånn tøff å kaste hul litt rundt og sånn. Problemet er at jeg er en pingle som ikke tåler noen ting. Nei, jeg har litt vondt i albuen. Jeg driver og løfter på Marianne. Hun er litt tung i rumpa. Kjære publikum, her er Atle Pettersen og Marianne Sandaker med sin Paso Doble. Det var litt av en paso, Atle. Å, fytti rakkerne moro. Okay. Å, det var kjempegøy. Ikke bare du som synes dette var moro, Atle, for dette var moro. Dette var skikkelig bra, for du viser så tydelig karakteren av dansen. Du har forstått måten du skal gå på og stå på. Du kniper rumpa di, du holder brystkassa oppe. Du danser noen kjempefine twist-turn i starten, og du danser en kjempefin chassis cape. Du har med alle elementene, og så hadde du til og med en sånn 50-tals. Wow! På slutten. Alt var med her. Bra! Ja, Karianne. Det var den beste passoen til nå, men dette er kveldens beste passo. Uten tvil. Og koreografien er jo supergod, og du er så fast og fin i takten din. Shapene dine er nydelig å se på. Super dansing. Kjempebra. Tusen takk. En stor applaus til Atle og Marianne for kveldens siste paso. Kveldens beste paso, sier dommerne. Og se på Atle og Marianne. Og denne rockeren, han går til og med ned i spagaten. Jeg tror ikke det er mange hardrockere som gjør det. Og til og med litt rock'n'roll inn i denne Paso Doble-dansen. Det klarer Atle på en rå måte. Hvis du vil se Atle og Marianne videre i Skal vi danse, ja, da må du stemme på dem ved å bruke nummerne som står på skjermen nå. Ja, Atle. Marianne. Kveldens beste paso, det var masse skryt forrige lørdag. Det var like mye skryt nå. Klarer du å holde beina på jorda? Eller for ikke si på parketten? Ja, hun her er så flott. Jeg må takke Marianne. Hun er helt fantastisk. Han er veldig flink da. Så veldig gentil du var nå da, høflig. Du må nok ta litt æren selv også. Med henne. Ja. Han er jo flink. Ja. Da skal vi høre på de siste dommerpoengene i kveld. Ja, mine damer og herrer, la oss se hva kveldens beste paso betyr i poeng. Her er dommerne. Trine Deli Kleve. 9. Tor Fløysvik. God i vals, like god i paso, 9. Marianne Stensen Gulliksen. 10. Og
Christer Torné. Kveldens tredje, 10. To tiere. Fantastisk. Hva sier dere? Yes! Jeg helt satt ut. Jeg helt satt ut. Shit. Målløs, ja. Ok. Atle Marianne sikter mot toppen i konkurranse, og på veien dit setter de pris på hver eneste stemme de kan få, så send tallet 2 til 26400.